Jeg leser en min. Jeg les. Svømmer du ofte? Svømmer du ofte? Jenta leser en meny. Jenta leser en. Ofte. Salat. God. Servit. Hun leser ofte. Hun leser ofte. Hun svømmer alt. Hun svømmer. Aldri svømmer. Meny. Aldri. Katt. Her. Aldri. Han. Svøm ofte. Jeg maler aldri. Jeg mal aldri. Hun. Leser. Ofte. Nei, jeg maler. Nei. Jeg maler aldri.